Oh my god. Hej allesammen, det er meg, Janne. I denne videoen her, så har jeg tenkt til å bli blått. I dag skal jeg prøve å bruke så mye penger som bare mulig. Ja, bruke så mye penger som bare mulig på en dag. Basically, bare bli blått. Jeg skal bruke så mye penger som mulig hele dag. Jeg skal kjøpe ting jeg skal ha lyst på. Hæ? Ja. Vi får se hvordan dette kommer til å gå. Jeg har ingen planer på hva jeg skal kjøpe meg. Hvis noen lurer på hvorfor jeg gjør dette, jeg har ikke en grunn for hvorfor jeg gjør det. Jeg vet at det er teit å bruke unødvendig med penger, men samme det. Det går fint. I dag så skal jeg i alle fall til byen, eller kanskje ikke. Jeg tror jeg skal dra på lagunen. Jeg vet ikke. Smart meg, var våken i hele natt. Det er en skive med makrell i tomater, og det lukter ganske godt. Jeg må huske lommeboken min. Jeg må pakke sekken min, fordi jeg skal dra til Theodor etter jeg har vært i byen. Eller lagunen, men det er jo i byen. Etter jeg har vært der jeg skal dra, så skal jeg dra til Theodor. Dette er drømmedagen min. Anniken skal også være med på denne challengen. Så vi begge to skal gjøre det tenåringer gjør best, og bruke masse penger. Nå er jeg med Anniken. Vi valgte å dra på lagunen, så nå er vi på lagunen. Og nå skal vi gå og kjøpe alt vi har lyst på. Ja. Bli fattig. Ja. Bruk opp alle pengene jeg har på kontoen min. Ja. Og i lommeboken. Ja. Bruk opp alle de pengene jeg har spart opp. Ja. Nå må vi finne ut hva slags butikk det er vi skal begynne på. Første butikk vi skal innom er normal. Såpebobler. Skal jeg kjøpe såpebobler? Såpebobler. Sugerøy. Dette her er sånn Save the Turtle sugerøy. Dette har jeg faktisk lyst på. En vannpistol. Jeg vil ha lilla vannpistol. Ja, men jeg også skal kjøpe lilla. Da får vi matche da. Vet du hva vi også burde kjøpe? Dette. Nei. Ha. Vi burde kjøpe en elektrisk en. Skal jeg farge håret mitt lilla? Oh no! Kanskje ikke i dag. Her er en såpebobler-pistol. Jeg har litt lyst på den. Men nå har jeg allerede en annen pistol. Jeg kan kjøpe to pistoler. Vi skal kjøpe den her, og så skal vi ta hver vår. Det er peppergris. Hva heter det for noe? Lipbom. Lipmade. Med peppergris på. Vil du ha den med Georg på? Jeg vil ha den med Georg på. Vil du? Så kan vi kjøpe back to school penger. Dette her er babymat. Eller, det er vel ikke babymat. Dette her er gullerot. Et eller annet. Og et eller annet. Men gullerot. Den matcher ansiktet mitt. Nå er vi med godteriet. Så vi kan kjøpe godteri på Big Book. Jeg prøver solbriller. Dette er disse jeg gikk for. Nå skal vi inn på Monkey. Jeg fant et par med svarte bukser, men jeg hater å prøve på klær, så jeg vet ikke om jeg har lyst til å prøve på de for å se om jeg vil kjøpe de. Dette her, sånn når vi tenker over det. Meg og Anniken er ikke så glad i å bare sånn bruke penger. Og nå skal vi prøve å bruke elendig med mye penger. Jeg føler meg som hun damen i The Incredibles. Jeg har lyst på noen veldig gøye øredobber. Jeg fant en genser. Den er lilla. Jeg tror Anniken har klart å presse meg til å kjøpe den. Jeg er i prøverommet på weekday. Jeg fant noen svarte bukser, og det er det jeg har sett til. De er på salg til 150 kroner. Og de passer. Jeg tror jeg skal ta og kjøpe de. Jeg vet jeg skal kjøpe de. Jeg kjøper de. Jeg fant en bucket hat i sånn regn. I sånn, hva heter det? Regntøy. Stopp. Vi må ta den på hodet mitt. Nå er den på mitt hodet. Jeg går med. Jeg vet ikke hva som skjer med min oppe her, men vi må se på gutteklærne også. Det er viktig. Ny bucket hat. Hvorfor er den her rare klipsen på? Ser du, Anniken? Vi fant enda en bucket hat. Bucket hats for life. Dette her er mer en sånn fiskehopp-type greie da. Vi gleder oss til å få lus. Nå skal vi på glitter og se på øredobber. Så skal vi forhåpentligvis kjøpe noe. Vi prøver å bruke så mye penger som mulig, men vi er veldig gnitende. Pluss alt er så dyrt, og vi er to blakke studenter. Akkurat. Men vi ser hva vi finner på glitter. Jeg fant noe på glitter. Jeg kan vise alt jeg har kjøpt etterpå. Jeg er ekstremt varm. Jeg har på meg alt for mye klær, og jeg svetter. Welcome to our hall. Nå er vi hjemme hos Anniken etter å ha vært på vår shopping spree. Brukt opp alle de studentpengene vi ikke har. Vi må meditere før vi begynner. Bare for å roe hodene og slik. Vi hadde tenkt å dra på Staples også og kjøpe sånn faktiske back to school ting. Men det kan vi gjøre en annen dag fordi det var stengt. Det er vi dumme og ser ikke på klokken. What day is it today? I don't know. Hvilken dag er det i dag? Er det mandag? Er det tirsdag? Nei, det er fredag. Nei, det er lørdag. Det er lørdag i dag. I hvert fall skal vi, jeg måtte bytte tøy forresten, fordi jeg var gjennom svett. Sånn faktisk svett. Yeah. Skal vi ta mattingene først? Vi kjøpte også Red Bull hver, men de har vi drukket opp, så... Hvis dere vil ha bevis, her er min Red Bull. Det er mitt DNA på, fordi jeg har drukket den. Så på normal så kjøpte vi noe sånn matgreier. Yeah. Så det første tingen vi har, det er den her. Dette her er litt sånn babymat-smoothie som smaker gullerot. Det står applest. Det gir ikke mening. Og så står det parsnips. Jeg vet ikke hva det er. Skål! Jeg føler den hadde vært bedre hvis den hadde vært kald. Skal vi ta den i kjøleskapet? Ja, ok. Da kjøpte vi disse sprayene. Astro Kids. Du skal spise det! Det er min smak. Apple, eier og blåbær. Det er bare sånn du skal spraye inn i munnen din. Den er hadde... Det var surt! Så jeg valgte å kjøpe meg noen nye klær, fordi jeg fant noen nye klær. Vi begynner på Monkey. Denne genseren jeg kjøpte ligner på den jeg har på meg. Dette her er en lilla genser. Jeg er veldig glad i lilla i det siste. Jeg var også på Monkey. Så kjøpte jeg scrunchies. Nei, Jenny har mange scrunchies, så jeg vil bli akkurat sånn som Jenny. Takk. Så var vi på glitter. Jeg kjøpte et nytt par med øredobbere. De er en sirkel, og så har de et blad her nede. Jeg kjøpte denne ringen. Jeg trenger noen nye ringer. Den ser sånn her ut. Så var jeg på weekday. Så jeg har lenge hatt lyst på et par med nye bukser. Og så fant jeg disse, og de kostet
150 kroner. Og det morsomste av det hele er at Anniken er helt like. Jeg var også på weekday. Så kjøpte jeg enda en ring. Og da fant jeg denne her. Den var sånn rugglet. Den var litt tøff. Vi kjøpte mer på normal. Vi har kjøpt matchende vannpistoler. Vi brukte 7 kroner på en vannpistol. Og til slutt sånn så kjøpte jeg en lappomade. Dette er Burt's Bees sin. Men denne liker jeg veldig godt. Vi har drømt om dette produktet i årevis. Dette er faktisk kanskje et av de beste kjøpene de noen gang har gjort. Definitivt. Er du faktisk klar for dette her? Det kommer til å bli veldig sykt. Det må være sensurert. Vi har kjøpt pepper. Lepomader. Min er strawberry. Hva står det på det? Vanilla. Når vi liker bukser og liker lepomader. Beste lepomaden jeg har brukt. Så vi tok den gulrotsmoothien i kjøleskapet. Vi ville smake på den når den var kald. Cheers! Åh, det var mye verre. Den var ekker. Ha det! Denne videoen her, den tar aldri slutt. Dette her er en uke siden siste filmet nå til denne videoen. Men, hvorfor går vi akkurat samme klær som jeg gikk i forrige? Sammen, jeg var på Lagune i dag også. Jeg har kjøpt mer ting, så jeg tenkte, jeg kan ta det med i videoen. Jeg har lyst til å bytte klær. Jeg bytter klær. Jeg bare tok på meg en random genser, men det går fint. Noen dager etter jeg filmet til denne videoen, så kjøpte jeg 4 sånne store klemmer. Og så kjøpte jeg noen enkle sånne sirkler, da bare jeg har det ene par i. Jeg er alt for varmt. I dag kjøpte jeg mesteparten på weekday. Vitaminer, det fikk jeg av mamma. Jeg kjøpte en bucket hat. Jeg sa til mamma at jeg synes den var kul. Jeg bare sa at den koster 300 kroner. Jeg bør ikke kjøpe den. Og mamma overtalte meg til å kjøpe den. Jeg føler meg som en gammel dame, men jeg elsker det. Dette er det beste kjøpet noensinne. Og den er i sånn, pusestopp. Jeg kjøpte noe helt sykt, som ikke sånn skikkelig fornøyd med. Men jeg viser det helt ut. Jeg kjøpte dette beltet. Det er et gjennomsiktig belte. Jeg så på dette når jeg var med Anniken. Meg og Anniken ble enige om at 200 kroner for et belte er litt drøyt. Hele uken så har jeg ikke tenkt på noe annet enn dette beltet. Så jeg bare måtte kjøpe det, fordi jeg klarte ikke å stoppe å tenke på det. Da er det et tegn på at jeg burde kjøpe det. Jeg tror jeg så på denne når jeg var med Anniken. Men i dag så kjøpte jeg det. Et par med sånn eggehvite bukser. De har veldig sånn synlig sting. Og det er i sånn brun farge. Og jeg bare måtte ha det. Det jeg er mest glad for. Dette her er en kåpe. Jeg har tenkt sykt lenge på det faktum at jeg har lyst på en kåpe til i vinter. Nå fant jeg den. Selv om det er august, så har jeg nå vinterjakken min. Jeg kjører ikke hvorfor jeg tar på meg den nå egentlig. For det er sånn 100 grader her inne. Går det helt annet an å se den? Og så går den ned hit. Jeg bare gleder meg ekstremt mye til å bruke den i vinter. Men nå har jeg sånn faktisk ikke noe mer penger igjen. Nå kommer jeg i alle fall til å se ut som en bestemor. Jeg er veldig dårlig til å vise klær jeg kjøper. Jeg håper det går fint. Jeg skulle bare si det her til slutten. Så var jeg veldig litt energi. Fordi jeg kommer til å bli på lagunen. Men det går fint. Men jeg ville bare si det at egentlig. Jeg håper folk skjønner det. At jeg bruker ikke så mye penger hele tiden. I det siste så har jeg brukt litt mye penger. Uansett så håper jeg folk skjønner at det her er liksom. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Utenom det. Så håper jeg du likte videoen. Gjerne følg meg på Instagram. Jeg har 2 Instagram-brukere. Så gjerne add meg på Snapchat. På Snapchat så heter jeg Jenny Lise Råkne. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra.